Der var vi igjen da. Så kanskje litt... Skal vi se, ja. Det er tirsdag, strålende sol I Oslo. Litt sånn dragtrekk, så det ikke så varmt, men fint uansett da. Så har jeg med til på kjøkkenet, fant plutselig at jeg hadde et par oster som jeg synes kunne være allreit å presentere. De her, ja, ene ser jo ganske skrukket ut, litt sånn metadage, men det ikke så gærent. Det jeg ikke svar på, det noe annet jeg kan hjelpe deg med? Ja. Problemet når man har sånn som hva heter det, Siri, så slår vi inn av og til og prøver å hjelpe, men jeg kan mer om oss enn Siri, det påstand. Så det trenger ikke det, vennen. Det her Munster Fermier fra en som heter Louis I Alsace, vest for Vosjfjellet. Eller Vogeserne, så I Danmark. Den da laget av rå kumelk. Veldig fin ost. Vasket skorpe. Ser dere jo sånn sett litt på fargen. Og jeg kjenner det på dufta, så det jo liksom ikke noe sånn tvil I det. Veldig kjent. Ost, veldig gammel ost, vil vel ha det til at det var irske munker som kom til Frankrike over kanalen og inn I Britannia, vandret østover og etablerte kloster både her og der og begynte å lage ost. Så irene vil jo høre at Munster, opprinnelsen til Munster da irsk. Litt sånn sørvest blir det da, for Dublin et stykke eller noe sånt. Så det jo et område da, et county heter det kanskje der, som heter Munster. Men det også en by I Frankrike, en by I Tyskland med. Den skal ikke vi blande inn her. Den har noe... på en måte overlevd da, og som en fransk ost, og som en kjent fransk ost. Så det. Den andre, den mindre biten her, den engelsk. Den heter, ja, hva heter den? Heter Risley, kanskje den heter Risley. Risley tror jeg vi sier at den heter. Kommer fra Berkshire. Berkshire jo et grevskap. I disse dager så vel det mer bare sånn seremonielt, tror jeg. Det kanskje flere grevskap som det. Så ligger vest for London. Et stykke. Jeg har tatt tog I retning Devon og passert den store hvite hesten. Så ligger den I Berkshire da. Og så det nå et samarbeid mellom Ystern og Nilsjard, så den blir ysta I Berkshire, og så blir den tatt inn til London til Nilsjard sitt modningslager I Bermondsey I London på sørsiden av Themsen. Et stopp eller to forbi Borough Market, så dere der. Og bli modna der, og bli stelt og modna sånn affinøra, eller affinage, så det heter på pent. Så at den en sømmelsost, og den melka termisert, det de to forskjellene som på de to ostene, sånn sett, hvis du ser bort fra at det ene fransk, og den andre brittisk. Så det er noe så. Kanskje vi skal gjøre sånn. Så har vi ostene der, ja. Det var liksom sånn fint da. De er jo velduftende, begge to, hvis du har sans for ostdufter. Det ikke alle som har det. De litt sånn halvmyke.
Den här Münstern är nog äldre än Riesling. Skorpo här är lite fuktigare. Den känner väldigt gott, men sitter på fingrarna, men här har den törkat lite i alla fall. Här är det lite sånt. Så den är nog lite äldre den här. Så vi kan börja med Münstern. Münster är ju en rödkitt osta och som sådan då det är typ som i Frankrike vart omtalt som fattigmans kött, och det är ju typiskt då att i också i Alsace så är det väldigt vanligt att spisa Münster med kokta potäter och gärna lite kummen eller karv, eller ja, kummen och karv är väl inte helt samma, men nära nog för vårt formål. Fin duft. Det här är ju lite sån gårds gödsel, mök, animalsk buljong. Ja, du är liksom där, så det är ju naturligt att tänka sig det här som kött, och att man kan spisa det med kokta poteter till, som sagt. Ja. Ja. Men det är fint. Det är ganska fast. Det är ju inte en mjukost. Den är halvmjuk. Av ågången så mellan halvmjuk och halvfast. Den går lite. Är du halvfast så är du lite fastare. Då kan du godt skjære med osthøvel. Det kan du nok ikke den her. Smaker litt på skorpa. Det er ikke alltid at rødkjøttskorpene er like behagelige. Når de begynner å bli litt modne, så kan de få litt sånn sandstruktur. Og det er ikke sånn særlig godt mellom tennene å tygge på. Ja. Mild og fint. Det er jo det som er litt synd med rødkitt ostene. Og det er at det er veldig mange som ikke tør å prøve seg på det, fordi at de lukter ganske sterkt, en del av de i alle fall. Men så er smaken så fin og mild som oftast. Altså det kan jo være at de er ganske heftige hvis de er blitt veldig gamle og veldig modne. Det kan jo skje, ja. Men sånn som det er, smaker så fint. Akkurat her på denne her har jeg skjert bort skorpa, fordi den er litt tørr. Den er ikke sandete, så det er ikke det. Men den er begynt å bli litt hard, så den er ikke noe sånn. Smaker veldig godt. I gamle dager så drakk man gjerne gewürztraminer til Münster. Det gjør man ikke nødvendigvis, ikke man gjør det, men jeg vil tro at det er litt mer modern å drikke en Riesling til nå. Så gjør du da disse kokte potetene, og så litt kummin, og så har du et fint måltid, altså. Og gjør det. Prøv det. Sa jeg hvor den kom fra? Jeg kom fra en den gageost, en fermier, altså. Og produsenten heter Louis. Der er to Louis'er. Jeg må etter akkurat nå, så husker jeg ikke hvilket. En sier til Fredrik, og så tror jeg han. Og så er det en som heter, ja, Emil, tror jeg. Jeg ligger ikke så langt unna hverandre. Da på vestsiden av Borsfjellet. Så jeg må ha litt det. Det er jo litt sånn markant salt i det her, og det er jo også litt sånn for å understreke på en måte det her med kjøtt og fattigmanns kjøtt. Sånn det buljongaktige, det kjøttaktige, det animalske saltet. Ja. Fjøset. Det er kanskje ikke så mange sånne positive beskrivelser av det her, men det er det. Bare at det er liksom sånn, ja, det er de som
beskriv osten best. Smaker fantastisk godt. Og så har den sødme bare da. Mm. Fin syre. Ingen bitterhet. Ikke skorpa heller. Det flott. Kunne jo typisk. Jeg har det. Ja. Fantastisk godt. Münster da. Münster får du jo stort sett på alle butikker, men den dessverre så vel litt sånn varierende og en god del industri. Den her Fermier, den fra Galopin, altså handler på Galopin i Matallen i Oslo. De har i alle fall Louis, og Louis synes det en fantastisk god produsent. Så det vår venn, brittiske venn da, Risley. Den lysere I fargen. Det naturlig, siden det sauemelk. Mykje svakere på duft. Selv om skorpa litt mer sånn litt fuktigere, litt ferskere på en måte. Mildere. Mm. Sødme og syre, søtt og surt her. Helt annen ost enn en Münster. Og så vil jeg si at jeg foretrekker Münsteren, fordi den har litt sånn pondus, den har litt kraft, den har litt... Altså, den der. Så mens den her var litt mer unnselig. Her jo en annen brittisk rødkjøtt saumelksost, som... fra Umbria som heter St. James. Fantastisk godt. Mm. Mm. Så. Den her var mye mjukere, mye mer kremete I munnen, men den forsvinner. Mens den her lang, så den her mer kort I smaken. Men ikke noe galt, bare absolutt smaken. Så. Men her går jo mot en mjuk ost, men den her halvmjuk. Så det kom seg litt liksom sånn når jeg har fått smakt noen biter av den. Vi ser at liksom sånn det har treffet dere ser at det kvite her nok litt sånn antydning til melksopp som ikke så uvanlig. For når jeg vasker den med litt mindre saltlake, så gir det rom for melksoppen til å vokse fram. Så det jo en måte å stagge rødkjøtten på. Så lærte dere det, hvis ikke dere kunne det. Så, hvis sånne rødkjøttoster har litt sånn kvitt på seg, her, så ikke det sånne dårlige mugger, så det ikke det snakker om. Ikke det helt tatt. Så det. Det, han kom seg veldig, men mye mildere, mye lysere, lettere i smaken. Har mer syre. Ikke så salt som Münsteren. Dette ikke en ost jeg hadde spist med kokte poteter til. Altså, jeg hadde ikke det. Her var det litt mer sånn på kjeks, eller godt brød, eller noe sånt som... Og hva drikker man til her? Kanskje en glass bitter, hvis du I Storbritannia. Så litt godt øl, altså. Mørkt øl, da. En eller annen form for ale. Eller en kopp te vil også fungere veldig ålreit. Så da skal du ha svart te. En te som tåler litt melk. Og da tenkte jeg på det. English breakfast, eller... en assam eller et eller annet sånt. Ja, det var en god, men mye mildere. To vitt forskjellige. Selv om de har en ting til felles, så det at de begge vasket, altså rødkjøtt osta. Så har det blitt to ulike osta. Og sånn det jo med ost. Altså, utgangspunktet likt. Det melka. Og så selv sagt, det kan være geitmelk, det kan være kumelk, det kan være sauemelk, det kan være bøffelmelk, men det sånn melk I hvert fall.
Og så får man vitt forskjellige ting. Det kan være hardt, og det kan være mjukt, og det kan være rennende, og det kan være ferskt, og det kan være i det hele tatt hele spektret i forhold til, til hva man kan lage. Og alt det der er mikrobiologi, bakterier, sopp, fjær, i det hele tatt fantastisk at det finnes. Det er naturen som jobber og står på. Så dere, nå blir det litt pause. Jeg drar til Namibia og Cape Town, Sør-Afrika etter det. Jeg tviler på om det blir noen sending derifra, det må i så fall bli fra Cape Town. Men jeg tviler på det. Hvis ikke, så er jeg vel tilbake om 14 dagers tid, tenker jeg. Og så får vi se om vi har funnet noe ost derifra, eller jeg må ut og handle litt sånn før sending. Så Sandre, men i mellomtida så har det så godt, og så sjåast vi sånn om litt.